koffertkluss. Litt høyere. Mot venstre. Nei, nei, venstre for deg! Akkurat der, ja. Pakket og klart, Barney. Sikkert og visst. Jeg gleder meg sånn. Gleder seg til hva? Du har ikke glemt, Elfi. Barney skal ha en ukes ferie ute ved havet. Ja, da ja. Ha det gøy, Barney. Ops! Unnskyld, Barney. Den liksom bare glapp. Vennebyen brannstasjon. Hva? Tom, vi må rykke ut med en gang. Det brenner på skolen. Du sendte Tom til kaféen for å kjøpe niste til reisen, husker du? Da får jeg ta meg av dette selv. La oss dra. Vel, høres ut som noen i trøbbel. Beklager, har ikke tid til å snakke. La oss sette i gang. Hvis det er en brann, kan det ikke være særlig stor. Hvor er all røyken? Det er ingen brann! Det er falsk alarm. Brannalarmen på skolen gikk av ved feil. Vel, vel. Uhell skjer jo iblant. Hjelp! Få meg ned! Jeg sitter fast! Hva gjør han der oppe? Vel, da alarmen gikk, fikk Jumpy panikk. Han trodde han ville være tryggere oppe på taket fra brannen. Men nå kommer han seg ikke ned igjen. Det var ikke sånn! Hold deg fast, Jumpy. Vi skal snart få deg ned. Kom igjen, team. Kommer, Barney. OK, Elfi. Det går ikke. Jeg kommer meg ikke opp. Vi rakk ikke opp. Hjelp! Jeg kommer til å bli her for alltid. Farvel, alle sammen. Det har vært fint å kjenne dere. Fortell alle at jeg var tapper til det siste. Jumpy, fast på taket. Ikke vær redd, Barney. Apa og Koptus kommer med en gang. Hørte du, Apa? Du og Koptus må redde Jumpy. Så sant du ikke har mistet Koptus nøkkel igjen. Selvfølgelig har jeg ikke mistet den. Den ligger her i lom... Supert! Hva var det jeg sa? Det går bra! Jeg vet det! Jeg la den på trygt sted i trehytten, så jeg aldri mister den igjen! La oss dra! Utrykning? Ja, Jumpy sitter fast på skoletaket. Han kan falle ned når som helst. Apa og Koptus til unnsetning! Hvor skal vi, Apa? Til skolen! Jumpy sitter fast på taket, og vi er hans eneste håp! Lykke til, begge to! Nei! Hva er problemet, Koptus? Det er som om det kiler inn på tårn! Hjelp! Det var bedre. Uansett hva det var, så virker det å være OK nå. Takk og lov for det. Det var like før vi hadde en ulykke der. Tenk, Apa. Du tok med tau. Tau? Hvilket tau? Det tauet! Vi brukte det for å taue en båt til land her en dag. Ja, jeg tenkte vi kunne få bruk for det. Elfi, sikkerhetsselen, takk. Vær så god. Jeg mistet snart taket her oppe! Nå er det ikke lenge igjen! Fest selen rundt deg, Jumpy! Du kan slippe taket nå, Jumpy! Hurra! Det var
gøy. Gøy? Det var veldig dumt gjort av deg å klatre opp på taket sånn. Neste gang brannalarmen ringer, gjør du som du har fått beskjed om. Følger instruksene og går ikke på taket. Unnskyld. Heisan, har du gått glipp av noe mens jeg kjøpte disse matpakkene? Ikke mye. Og nå kan jeg dra på ferie. Vent litt. Kofferten min, jeg satte den jo her. Og der er billettene mine og allting. Apa, jeg har en ny jobb til deg. Ok, Bobby. Jeg tror det går en tyv rundt her. Noen har stjålet barn i sin koffert. Jeg er på vei, Bobby. Hallo, unga. Hei, Kimmy. Vet du hva? Jumpy satt fast på taket på skolen. Og Apa og Koptus kom og reddet ham. Jeg trengte ikke å bli reddet. Og jeg var ikke redd. Jeg skulle akkurat til å hoppe ned fra taket, og jeg er god til å hoppe. Ikke så god til å hoppe som meg. Jeg hoppet høyt allerede da jeg var en baby. Du skulle sett meg. Jeg kunne hoppe slik. Og slik. Og jeg kunne hoppe. Vel, ikke verst. Men jeg er den beste hopperen i vennebyen. Og jeg... Vent litt, Jumpy. Jeg tror Kimmy har skadet seg. Ikke vær redd, Kimmy. Jeg skal gå og hente hjelp. Babu, babu, babu. Jeg tror det er alvorlig. Jeg tror ikke Kimmy noensinne vil gå igjen. Eller hoppe. Eller noe. Vent. Jeg trenger medisinkofferten min. Håndtaket er gåent. Men det kan jeg fikse når vi kommer tilbake. Vent på meg. Jeg ville se på operasjonen. Vel, det ser ikke fullt så alvorlig ut som Jumpy sa til oss. Jeg går ut ifra han sa at beinet til Kimmy var falt av. Hei, Abba! Kan ikke stoppe. Jeg er på en viktig sak. Barney skulle på ferie, men noen har rappet kofferten hans. Dere har ikke sett noe, har dere? Nei. Nei, beklager. Jeg tror du bare har tråkket over. Det skal jeg bandasjere på en... Hæ? Jeg tror nok ikke ankelen min blir særlig bedre med det der. Ser man det? Jeg tror jeg nettopp kan ha løst hele koffertsaken. Det ser ut til at du må forklare deg, Ted. Men jeg... ærlig talt, Apa. Jeg vet ikke noe om det. Så hvordan forklarer du disse? Kom igjen, Apa. Det er noe feil her. Ted ville aldri stjele en koffert. Nei! Du skjønner, jeg trodde det var medisinkofferten. Veldig lite troverdig. Fikk du bruk for den, Apa? Hva? Hva fikk vi... Hva snakker du om, Ski? Den kofferten. Jeg så at du og Koptus tok han med fra brannstasjonen før i dag. Da dere dro for å redde Jumpy. Dere hektet den fast til det tauet. Veldig stilig gjort, faktisk. Apa, har du sett noe til kofferttyven? Nei. Eller, bare litt tull og kluss. Det virker som om Apa tok den. Ved en feiltagelse. Ikke vær lei deg, Apa. En slik feil kunne hvem som helst ha gjort. Nei. Bare Apa kunne gjort en feil som denne.